huvudet. Som det är. Behind the scenes. Jag får mig orange kläder, men jag ser som maskotten i Spania VM 82 med en apelsin som spelar fotboll fan. Men jag har fått Crave stylister här på sidan, Camilla och Natalia som har fixat mig och Lars åt. Än nu gör vi gud det deilig på kameran. Grigori. Madness. Where's your makeup? Garskavas. LRG man, vi har fått sponsring av Stis.no. Vi har klærne våre i orden. På et sko av Sneakers.no. Fresh Jordans. Nå er de litt fucka på grunn av sanden, men de er dritfreshe for det. Sneakers.no, Stis.no. Halla! Plus, I got the customized. Hva vet du om det her? Johnny Jaywalker. Johnny Jaywalker, man. Kompisen min har hukket meg opp skikkelig bra. Fra Jaywalkers i Oslo, hører du? Hva jeg gjør i dag, men jeg er her i dag. Hva skjer? Vi er på innspilling til Tjern og Lars gåtur. Sjekk det ut, men. Sjekk det ut, men. Der. Her, men. Det her skjer, og det der skjer, men. Boys når de pumper musikk, men. Lars rocker en Dior. Rosa og røde Dior solbriller. Til fucking, tror det koster 11 000 spenn. Hva vet du om det? Hæ? Okay, altså, jeg har noen Dior-briller. Se på dem. Vis dem, man. Ta de på deg. Åh, smuk. Han er smuk. Hvem er smuk? Lars er smuk, man. Hva vet du om smuk i en hiphop-video i Norge? Du vet ingenting om det. Men vi skal gjøre det. Vi skal lære deg, faen. Vi skal vise hvordan man er smuk. Vi skal fikse opp folk. Jeg er ikke kødd engang, altså. Ja, man. Chill her. Bare tenk. Det sjekker det ut. Folk ser så jævlig sexy ut, ass. Noen ser looking sexy der ute, ass. Looking sexy, ass. Samme, bra. Fiks opp folk. Sånn er det, men. Første singel, gåtur. Kulturclash kommer i september. Eller hvis du ser på det her, så har du det allerede. Så so good. Jarvan. Vi er på Aske, skyter ny musikk i den til Tjern Lars, Kulturclash. Daglig leder Atte, det er jeg som tar hånden dette her. Jeg vet noen pass på det også. Det er min sidekick, Jonny Paya. Det er jeg som skaffer pengene. Jeg skal ikke si hvordan, men det går bra. Ikke filmen, men. Det er som du henger på. Vi grever en stig da, nå kommer glamourmodellen vår. Hva gjør det? Sven, da skal vi på totalbilder. Jeg er lei av denne jobben, men jeg skulker i dag, men gir ikke høre meg selv. Dette er showstopper, altså. Dette er det som stjerer hele showet. Anne-Marthe og 7-Eleven. God damn! Sjekk ut videoen. Det er bra, vi har første vers her. Du fikk det, eller? Yep. Den er god! Nå er det en volleyball-scene her borte, som vi skal spille inn. Min bror har en sentral rolle. Det er godt å kunne gi folk jobber og sånt. Etter hvert så du kommer deg opp liksom i det her spillet, som vi bare refererer til som det norske rap-spillet da. Det var god timing. En gang til på den. Så kan vi gå på andre siden.